Svein Erik, du jo daglig leder i et selskap som heter Equine Fusion. Kan du fortelle litt om deg selv og om Equine Fusion som selskap? Jeg heter Svein Erik Øvem. Jeg har vært daglig leder i Equine Fusion nå i snart 10 år. Før det så har jeg bakgrunn fra olje og gass, og jobbet sist som ingeniør i forskning og utvikling før jeg kom inn i Equine Fusion. Så selskapet ble jo opprinnelig stiftet i 2005, og hadde den første kommersielle modellen i 2011 cirka. Så siden den gang da, så har vi på en måte produsert og levert ut i markedet. Spennende produkter dere har. Ja, det ikke så spesielt på en joggesko til hester. Ja. Så det jo, det veldig annerledes, men det også veldig spennende, veldig internasjonalt. Vi har veldig lite som skjer i Norge, men da desto mer i Europa og resten av verden. Så ja. Ja, men hva det som gjør at en hest trenger joggesko? I utgangspunktet så det jo det samme grunnen som at vi trenger joggesko når vi skal ut og jogge. Det jo støtdemping og minke belastning rett og slett. Hvis vi springer på tresko eller barbein, så får vi vondt i knærne til slutt. Og det litt det samme med hestene. Det har bare vært veldig lite utvikling på det området. Det jo, jernskoene har vært der i alle år, men underlaget har jo endret seg. Sånn at nå blir hestene brukt på asfalt og grus og alt sånne ting, og da det jo ingenting til å dempe belastningen. Nei. Og det jo der våre sko kommer inn da. Vi har jo sko som på en måte tar ned, altså gir demping og stabilitet og rett og slett tar ned belastningen på hesten og ledd og sånn da. Ja, det sånn man ikke tenker på. At en hest selvfølgelig trenger jo gode sko, de også. Ja, de gjør det. Så da har dere i alle størrelser for både små og store hester? Ja, vi dekker ikke alt da, men vi har i hvert fall de mest populære størrelsene fra små ponyer da, til ganske store hester i alle fall. Så jo dere en kunde av oss, og vi har hatt et godt samarbeid, og før vi kom i kontakt så hadde dere i Equine Fusion noen utfordringer i forhold til dataflyt og integrasjoner og rapportering. Ja, vi har jo siden i begynnelsen så hadde vi en veldig bra forretningsmodell til å starte med, der vi hadde jo fabrikkene våre i Tsjekkia, og der vi på en måte fikk en faktura i slutten av uka for det vi hadde solgt, for det var også fabrikkene som sto for logistikkdelen. Og det var jo veldig gunstig når vi vokste, siden at vi da på en måte fikk betalt før vi trengte å betale. Men etter hvert som vi vokste og fikk flere leverandører og sånn, så vi jo at vi ble nødt til å skaffe oss vår egen logistikkhub, vår egen logistikkplass rett og slett. Og da så vi jo fort det at det var ikke godt nok det vi hadde. For vi hadde jo et logistikk og et faktureringssystem allerede, men der på en måte fakturaene, vi hadde jo et sånn ordresystem for kundene, men så hadde vi jo også TrippelTex som regnskapssystem, og de to snakket jo ikke sammen, så vi løste det på en måte med å manuelt importere fakturaene inn i TrippelTex når vi var i slutten av måneden. Og det fungerte jo til en viss grad, det var litt tungvint, men det gikk. Men når vi da skiftet lager, så kommer det inn et tredje system, for da måtte jo dette gå sømløst over til det lageret i Sverige, sånn at de kunne motta samme ordren og få sendt den ut, og så da i samme slengen så måtte jo dette fakturaene flytte over til TrippelTex. Og det var i den forbindelse vi så at nå måtte vi gjøre noe. For du hadde jo en visjon om hvor du ville selskapet skulle hen. Vi så jo det at det nytter ikke å gjøre alt manuelt. Sånn at det var viktig at vi fikk automatisert de prosessene vi kunne automatisere, sånn at vi heller kunne bruke tid på andre ting. Ja, så har du egentlig jobbet sammen med flere av oss her i Mental for å få integrasjoner på plass og en god løsning. Ja, jeg har jo nå jobbet med både Laura
og mest Daniel mot den, det har vært det som har vært mest krevende. Så var Espen inne i begynnelsen og tok den delen mellom Odoo, som var i logistikksystemet da, og TrippelTex, og så er det på en måte Daniel som har vært hovedkontaktpersonen lengst da, siden han hadde den mest kompliserte delen som var Odoo mot den ongoing, som det heter da, i Sverige, for der var det en del utfordringer som hoveddelen gikk ganske fort og enkelt å løse, og så var det på en måte noen tilleggsting som jeg ønsket å få på plass, som viste seg å være litt mer komplisert enn det kunne se ut som da. Ja, så det ble et større prosjekt enn først antatt. Det ble et større prosjekt enn noen av oss for oss egentlig. Ja. Så det så åpent og fint ut, det Odoo-systemet og sånn, men til akkurat det vi skulle ha det til, så var det litt mer komplisert å få det til å virke. Ja, så da har dere fått egentlig en skreddersydd løsning da, som passer for dere? Ja, jeg vil si det at dere har måttet lage en ganske, dere har måttet jobbe godt for å få det til å stemme sånn som det gjør nå. Så føler du at ting fungerer sånn som det skal? Ja, det føler jeg. Og jeg føler ting fungerer ganske bra. Og det er jo litt sånn også at det vil jo alltid dukke opp ting, men når det da dukker opp noe, så får vi veldig raskt svar, og ting blir ordnet veldig fort. Og det er jo tross alt det viktigste nå. Når det på en måte er operasjonelt og det er full drift, så er vi jo vel så avhengig av at hvis det skjer noe, så blir det ordnet. Så det er jo godt å høre at dere er fornøyd, og vi synes jo det er spennende med bedrifter i vekst som kan hjelpe, og dere er jo absolutt en virksomhet som vokser og ekspanderer ut i verden egentlig. Vi har jo på en måte, vi har vokst oss, vi har jo egentlig aldri hatt noe særlig marked i Norge, men vi har jo på en måte vokst oss større og større i hovedsak nå i Europa, men vi har jo forhandlere både i Australia og i USA, og vi har planer om å vokse videre. Det skal bli spennende for oss også å følge med videre hvordan det går med dere. Ja, og dere vi er jo allerede litt i diskusjon om noen andre prosjekter, sånn at skal ikke se vekk fra at det dukker opp enda mer i fremtiden. Ja, det er positivt å høre. Så da får jeg si tusen takk. Jo, i like måte. Takk for at jeg fikk komme.